har vært ekstremt hvor bra tak Molde har hatt på Haugesund de siste årene. Men det et Haugesund-lag I endring. Det et Haugesund-lag I bedring. Der da, Karlstrøm litt mindre overbevisende på den utboksingen. Bare spilt I drøye 11 minutter. Her går corner. Første stolpe, stusses, og Karlstrøm redder. Så får han boksa vekk ballen også. Nytt innlegg. Men ingen på bakre stolpe, og Krygard veldig oppgitt over det. Breivik. Inn med venstre, bra innlegg av Breivik. Brun og Leite hender han vekk på bakre stolpe. Kitolano prøver skuddet. Ja, det et bra skudd også av Kitolano. Jeg tror ikke den, han en målskårer da. Rik Kitolano skårer 13. Krusnell inn til Njie, det en veldig smart passning. Njie da. Ja, tredje mulighet for Bilal Njie. Hagelskjær der. Det rydder opp eget rot. Og Grøde mot Brynhildsen. Herlig løp av Brynhildsen, og Brynhildsen alene mot keeper! Det tror jeg ligger ut! Av Brynhildsen. En bra ball av Grøde, men denne her vanskelig å plukke med seg. I fart, han blir jakta. Og gjør jo alt rett, som unntak av at han ikke setter en ball. Jeg kjenner litt på det. Det få alternativer foran ballfører. Nå bidrar Kitolano. Det en kjempemulighet av Kitolano. Der skal det sitte! Ola Brynhildsen sender ballen I ledelsen! Han etterlyste bevegelsene, Erling Bo. Bevegelsene kom, og da kom også uttellingen. Men denne bevegelsen gull verdt. Plutselig han alene, og han så kald foran mål. Ser opp. Ser at Kristian Eriksen pakket inn, men Ola Brynhildsen, han kommer alene. Og da det 1-0 Molde. Ja, Haugesund som også har tapt 12 strak mot Molde. Der da Brynhildsen får ny sjanse. Så hopper han den utenfor. Ja, tapt 12 strak mot Molde altså før denne her. De har også tapt 4 av 4 der de har sluppet inn første målet denne sesongen her. Selvik hedder en ball vekk, Njie forlenger. Da det pause. Han blåser av der. Mensa da, som ser veldig bra ut, men helheten blir smålugget, det synes jeg. Lykke til med omgang 2, Erling. Da vi I gang her. Kristoffer Haugen. Og spiller det bedre for Molde her. Grøde mot Kitolano. Kitolano, og så det bom av Kristoffer Haugen. Men det jo et strålende angrepp av Molde. Servitørrollen. Den fort notert seg for målgivende passning nummer 2 der. Kitolano. Emil Breivik kan vinne. Se etter ulike varianter. Brynhildsen alltid I bevegelse. Finner han. Brynhildsen går, og her det muligheter. Kristian Eriksen! Det en dårlig avslutning. Det igjen et godt Molde-angrep. De går rett på kassa, rett og slett, I den andre omgangen. Og I løpet av de første 5 minuttene så har de hatt like mange gode muligheter som de hadde I de første. Bra bevegelse av Leite. Forsvant litt utover I den første omgangen. Prøver å løfte seg igjen nå. Det fint stikker mot Sande! Og for en viktig takling det der av Anders Hagelskjær. De får etablert spillet inne på Haugesunds halvdel. Breivik, han kan skyte her. Nå det en som har lisens. Det ble for trangt. Breivik. Han kan skyte igjen av Breivik og prøver seg. Kitolano. Bakre stolpe denne gangen. Vinner duellene der. Og tenker litt til Eriksen Selvik. Prøver en lange. Ja, farlig duo der fremme. Bilal Njie og Sory Ibrahim. Og det Ibrahim som kommer først på ballen og får avsluttet. Ja, beste sjansen som har tilfalt Sory Ibrahim I dag. Viser seg frem igjen med både gjennombrudshissighet og duellkraft.
avslutningen da. Litt utenfor, og vi... Veldig avgjørende. Hadde den målgivende passningen og initiativet som sørget for den ene scoringen denne kampen har fått. Kan de få noe ut av denne da? Masse spillere I boksen får stussa også. Denne stussen går over Molde-målet. Tiden jobber for hjemmelaget. Leder fortsatt det, du. Inne I siste kvarter. Nå da Breivik. Kan skyte. Egil Selvik. Han spilte en veldig god kamp her I fjor, Egil Selvik. 1-0. Straffeskåring den gangen av Grøde. Da Tici som skal inn. Julius Eskesen samme. Eskesen og Pajaziti hatt en god match Jakob Karlstrøm Eskesen med frispark imot og får det gule kortet også Jukuri som skal inn Godt Usanya, så feil det stopperen som vi var så redde for at skulle bli langtidsskadet på starten av sesongen så jo så bra ut da han startet av sesongen, så kom fra Bayern Haugesund da. Klokka om gutt. Det var ikke så alvorlig som det kunne virke som. Det har vært ut fra Madre. Nye Kuri. Ja, tøffe dueller med en gang her. Og gule kortet til Brynhildsen også. Det ser som Molde får det gøy. Molde får frisparket, men han... Ny sjanse for Haugesund. Og der da! Åh, for en mulighet for Sør-Rese! Den jo gedigen. Går opp helt alene midtstopperen. Se her for en sjanse. Sør-Rese går opp alene og hender 10 meter utenfor. Brynhildsen ut, Knutson inn. Så mye kraft på å rive seg løs, og deler vel ut en albø I samme episode. Bjørnbakk får også det gule kortet for hans involvering, mener Amla. Bjørnbakk som får seg en smell, vi ser det her. River seg løs med alt for stor kraft. At resultatet blir det samme som tilfellet var her forrige sesong. En 1-0-seier. Det ble vel 1-0 til med begge oppgjør forrige sesong. Og så kommer løpet fra Ødegård. Og så kommer ballen. Og så Ødegård der. Og så Egil Selvik langt ute. Men klarer ikke å chippe uten at det betyr all verden. For kampen, den over I solsteiken. Og den utmattende varmen bak I stadion. Så det Molde som sikrer går med seieren etter 97 minutter fotball.